blir det noen ferger på oss i sommer. Har du vært på Kunes, i Gamvik eller i Mehamn? Det hadde ikke vi heller før pandemien. Vi hadde ikke engang vært på Vengsøya, som en time hjemmefra. Både Ving og Starter var borte, så vi måtte starte vårt eget reiseselskap. Vi visste det ikke da, men vi skulle oppdage Nord-Norge på nytt. Vi skrapte sammen det lille vi hadde av sparepenger og kjøpte campingvogn. Den så i alle fall ut som en campingvogn, men vi fikk urovekkende mange blikk fra andre når vi rullet inn på campingplasser, og særlig fra pensjonister med feite lommebøker. Vogna var ikke all verden, men den ga oss i alle fall tak over hodet. Første langtur gikk til Finnmark. Vi var i Karasjok, og vi så Sametinget for første gang. Vi var innom Tana bru, selvfølgelig. Vi kjørte langs kysten av Finnmark, i en tid på året hvor vi vanligvis ville ligge på en strand ved Middelhavet. Men har vi satt på strømmen? Vi måtte lære oss å campe, for å ta vare på mat, og for å ikke fryse. Dette var et litt enklere liv enn det vi var vant til, og vi likte det. Hvor er du nå? I Vardø. For første gang i livet vårt så følte vi oss fri. Vi koset oss på veien. Jeg skulle kose deg på ferie. Ja. Vi likte å være på veien, men vi var ikke helt sikre på om vi skulle bruke ferien fremover på det her. Men det var helt til vi kom til Hamningberg. Da var vi solgt. Akkurat da så innså vi for en vanvittig fin landsdel vi bor i, og hvor lite vi egentlig hadde sett av den. I dag har vi kjørt 7 timer fra Hamningberg til Vardø til Vadsø. Vi var klar for mer. Det vi ikke var klar for, det var flere turer i den lille vogna. Det ble for trangt. Den lille vogna var uansett det som fikk oss bort fra charterturismen. Vi kjøpte oss ny vogn, denne gangen med queen size bed, mikrobullgovn og varme i gulvet. Et 4-stjerners hotellrom på hjul. Når naboen så hva vi hadde vært og hentet oss, så var alt naboen klart å si: dere har det godt i staten. Dette gjorde bare camping enda mer attraktivt for oss. Nå kunne vi være ute uansett vær og temperatur, og vi fikk med oss alt vi trengte. Sånn er det å ha soverommet med seg. Da kan man ta med hvilket som helst klesplagg man vil. Hele garderoben om så. Jeg personlig har med meg et par Crocs, en ren truse og et par sokker. Og resten det er bare winge. Vi begynte å dra på helgeturer, og vi ville bruke minst mulig tid på å kjøre. Men hva vet vi om Kalevågen? Jeg må si jeg har ikke noe forhold til Kalevågen. Altså, er det noen fra Tromsø som tar med seg campingvogn ut til Kalevågen? Jeg har aldri hørt om det. Kom vi til en liten plass som Kalevågen, så ble vi alltid tatt godt imot. Folk hilste på oss, selv om vi ikke kjente dem. Hallais! En sikker vinner for å møte folk, det var nærbutikken. Her kunne vi snakke med dem som gjorde det lille ekstra for bygda si. Det er hyggelige folk, vi er relativt ung befolkning, det er unge her, vi har skole og barnehage. Nei, det er godt å bo her, rett og slett. Alle de plassene vi besøkte hadde flere båter enn folk. Av og til så nøyt vi godt av det. Ja, da er vi invitert på båttur. Vi var innom nærbutikken her og skal kjøpe oss en is og litt sånn her. Og ja da, så dere være med på båttur ute i Gåsvær. Og vi er ikke invitert på båttur hvis du drar bort på Coop Extra på Isrøyna. Det kan jeg bare si med en gang. Eivind, er alt det her ditt? Du må jo være den rikeste mannen i hele Kalevågen. Og du vet ikke det? Og det er mer penger i fisken. Ja. Det er sånne som han Eivind som gjør at man føler seg velkommen på en ny plass. Det er sånne som han som gjør at man velger å bruke en helg, for eksempel i Kalevågen. Han tok oss med til yttersida av Kaløya. Ja, da er vi på Gåsvær. Ja, jeg tar deg nå med på noen fine turer her. Plutselig så var vi på Gåsvær. Det er nå egentlig ikke jeg som har tatt deg med, det er jo han Eivind. Jeg har aldri vært her på
Gåsvær. Har du? Jeg har vært der for 25 år siden, tror jeg. Herregud, det er såpass. Ja. Dæsken, var fint. Vi går inn og ser. Fortell dem, det er jo vedlikehold. Du må fortelle hva dere er. Her på Gåsvær har det vært gravplass fra 1886. I dag har vi dugnad og holder nå på innvendig med å skulle male og gjøre det fint. Nå har jeg endelig vært her. Og her var det kjempefint. Og veldig fine folk. Nå koser vi oss, folkens. Hæ? Med kaffe og skive med laks og øl. Ingen må komme og si at det ikke skjer noe på landet. I Kvaløyvågen så hadde de til og med en egen festival. Sånn, det holder. Nei, men jeg bruker å si det at hvis du er gift, så handler det om å gi og ta. Nå var det jeg som ga. Og han Dag Ingebrigtsen. Hva dere ga? Du, det er en pen mann det der. Han Dag Ingebrigtsen. Ja, han er en pen mann. Vi har vært på mange plasser som vi ikke har besøkt før. Hva tar vi med oss fra denne sommeren? Sånn at vi kom hit, og da så vi bare ferga gikk. For vi rakk ikke denne ferga heller. Vi fant ut at vi er tidsoptimister. Men vi oppdaget også at du trenger ikke dra så langt for å oppleve noe nytt og noe spennende. Å kjøre av i ferga for å utforske ei øy i havgapet. Jeg bruker å si vi skal oppleve Vannøya på godt og vondt. Det blir ikke mer spennende enn det. Jeg må si at den campingen har overrasket meg. Jeg trodde at dette skulle bli litt kjedelig. Ja, å kjøre rundt med i campingvogna, men det her er faen med livet. Nord-Norge er så mye mer enn fin natur. Det er folkene som bor på de her plassene som gjør dem verdt å besøke. Uten dem så er det bare hav, stein og trær. Får jeg låne apparatet og så må det sveive opp. Spør du om vi har vært på Ringvassøya? Hva du tror vi er for noe? Jeg blir invitert inn på kaffe, og så blir vi spurt om vi har vært på Ringvassøya. Det er vel ingen som har vært med på Ringvassøya enn oss. Å utforske Nord-Norge, møte folk og oppleve de vanvittig fine kystsamfunnene rundt oss, det har gitt oss helt nye muligheter. Og vi er så vidt begynt. Vi roter oss skikkelig bort. Vi står langt inn i skauen. Ja. Vi ses til sommeren.